geofosituasjonen i år har vært veldig utfordrende. Vi så det jo tidlig i mai egentlig, for vi hadde jo nærmest ingen vår. Vi gikk rett ifra vinter til full sommertemperatur i mai. Og enga hadde ikke noe buskningsmuligheter. Den sto ikke der og godgjorde seg under lav temperatur, sånn som vi gjerne er vant til. Og startet å komme opp i vekst med en gang. Så tidlig i mai så vi at førsteslåtten antageligvis ikke blir kjempestor. Det var vi forberedt på. Og når vi går til å begynne å høste førsteslåtten, så ser vi det at vi havner omtrent på halv avling. Og det er gjengs i området her i Vestfold. Men så satser vi jo med godt mot og gjødsler opp og starter på ny frisk, holdt jeg på å si. For det er klart, selv om vi høster størstedelen av fôret i en førsteslått normalt, kanskje 40-50% høster vi i en førsteslått, fordi vi har veldig mye timoteibaserte henger, så er det fortsatt mye igjen av sesongen. Og vi tenkte at en god annen- og tredjeslått kan rette opp dette i stor grad. Nå er det vel 20. juli, og det har jo så å si ikke regnet. Det har vært tørt i 2 måneder. Det har kommet noen få dråper bare på erte. Så annenslåtten er jo lik null. Den er ingenting. Vi har slått av noen jorder, men vi ser at vi må kjøre veldig langt for å høste fôr. Og det er sånn at jeg har problemer med å samle dem i riva, så vi stoppet midt i annenslåtten. Og fant ut at det er ikke verdt å kjøre så langt for de få grasstråa. Vi venter. Så vurderte vi det sånn at vi prøver å så i. Vi sådde om noen arealer som rett og slett ikke spira. Blant annet noen rotvekster som vi har sådd mais på. Som ser ut å kunne bidra. Det er et alt for lite areal selvfølgelig, men det var en av tiltakene vi gjorde. Noe annet vi gjorde var at vi så en del kornåkere som ble veldig dårlig, eller kom veldig kjapt opp i strå, og ingen buskning. Så her, det lå ikke annet enn den store avlingen. Og med en liten grovfôravling, eller utsikter til lave grovfôravlinger, så sådde vi et år i raigras i veldig mye av kornet. Bare med ugrasarv, kjørte i åkeren og la i et år i raigras, tenkte at kommer det regn, så kommer raigraset. Men det uteblei jo, sånn at det raigraset har vel nærmest enda ikke skjønt at det er ute av såkornsekken, holdt jeg på å si. Det ligger der like, eller det vil si, og det er samme med gjenlegget. Alt gjenlegg vi har sådd, vi får jo krøsse fingrene og håpe at det kommer. Men jeg er skeptisk til det, fordi at det har kommet akkurat litt fuktighet sånn at det har spira, og så har de små plantene boka under i tørken. Og det er det samme som har skjedd med det ettårige raigraset. Så vi har liksom ikke fått noe drahjelp av de tiltakene vi gjorde tidlig i sesongen, som da det enda var mye vekstsesong igjen, som kunne bidratt til vekst. Og så kommer det jo midt på sommeren, og det drar seg over sankthans, og veksten stagnerer litt, sånn som vi kjenner av. Og da begynner vi å vurdere, hva gjør vi med de vekstene vi har? Hva kan vi få ut av det? Og i tillegg til melkeproduksjon så har vi kornproduksjon, korn og frø og proteinvekster. Omtrent halve arealet ligger i vekster for salg, og halvparten ligger i vekst for å fôre fjøset. Så det vi vurderte var jo at de vekstene for salg, dem offrer vi i år og legger inn i fôrregnskapet rett og slett for å komme igjennom vinteren. Og det er jo for å slippe å få noe langtidseffekt, slippe å ta ned besetningen unødvendig mye. Vi kjører litt tidligere utrangering og tar ut en del dyr som vi klarer oss uten, som vi kanskje normalt hadde dratt med, men som ikke er avgjørende for melkeproduksjon. Og så kjører vi av den avlingen til fôr, rett og slett. Nå har vi kjørt av det vi har av korn, pluss noe innkjøpte åker. Og da ser det ut som vi havner på en 60-70% totalt grovfôr mot det vi normalt har. Da. Og da er det regnet med
den første slåtten og kornet vi har kjørt av, og halm og frøhøy som vi har tinget på i tillegg til det vi har selv da. Vi har også slått frøeng til fôr i året. Så rubbel og bit går i kua. Det er ensilert grøntfôr av korn. Det som ligger langs veggen her. Vurderingen var jo sånn at vi må ha fôr. Så vi tar det vi har. Vi har jo noen beregninger på cirka hvor mye tonnasje vi har kjørt inn. For vi har vekt på den ene hengeren, så da har vi også holdt tellingen utover det da. Så vi vet omtrent hvor mye tonn råmasse vi har kjørt inn, og så har vi tatt noen tørkeprøver ved siden av. Så vi ser, dette her vi høstet det meste av kornet ganske grønt, fordi at vi kunne vente at det var på et helsedstadie, at det var på deigmodning. Men vurderingen vår var at det kommer til å være et så stor andel av fôret vårt, at vi ville helst ha en del grønnmasse, rett og slett på smaklighet, og at det er lettere å gi det i rasjon, tenkte vi. Nå får vi se hva fôringsrådgiverne sier, men det var tanken vår i hvert fall. Men akkurat hva avlingen blir, det får vi sette oss ned og regne litt på, rett og slett. Og så får vi ta en, vi har tatt ut noen fôranalyser, men jeg har ikke fått svar på den da, så det blir jo spennende å se hvor næringsrikt dette er, og i hvor stor grad vi kan erstatte grovfôr. For tanken er jo å toppe det med kraftfôr og stråfôr som kommer etter hvert da. Vi har prøvd det før. Men i mye mindre skala, for da har vi tatt noen åkere hvis de er sånn at gjenleggssituasjonen tilsier at gjenlegget kanskje ville ha litt luft i frødyrkningen vår, så kan det innimellom, hvis du har en veldig ild åker, så kan det være fint å gi den litt lys. Eller vi driver jo økologisk, så hvis vi har hatt en åker som det har vært i overkant med ugras på, så har vi høstet det til grøntfôr eller helsed. Og vi har jo kjørt i... Nå kjører vi og legger silo med lessevogner på grasset, men tidligere så har jo vi kjørt i høstelaget sammen med den klasjoggvaren. Og da har vi lagt dette med helsedbordet for å slippe å legge det ned på bakken og måtte sope det sammen, for det er en helt annen vegetasjon i bånd der. Det er ikke det teppet å rake på. Så det er mye lettere å få inn jord. Så vi har sett fordelen med å kunne kjøre med et helsedbol og plukke det rett opp. Du får en litt råere masse, men den er i hvert fall helt ren. Og den blir veldig kort, sånn at det blir ingen utsortering. Og det er jo også et poeng, særlig hvis du skal kjøre litt forskjellig masse inn der da. Vi ser jo forskjellen, men vi har ikke hatt noe problem med å pakke det i stakken. Det har vært gitt god silo, holdt jeg på å si. Det har vært greit å pakke det. Du merker jo forskjell. Det er lengre. Jaguaren hogger det kortere, men når vi da ikke har problemer i ensileringen, så da er den tikket av, og så er det i fôrsituasjonen så er det uproblematisk. Der er det... Enkelte fôringsrådgivere vil jo gjerne ha det litt lengre, men det ser vi ikke noen forskjell på, rett og slett. Det er lettvint å blande det. Det er godt nok snittet til at vi slipper å bruke lang tid. For vi har jo vært veldig bortskjemte med det, at vi har liksom bare fylt full fôrvogna, og når det er blandet så er det ferdig. Vi trenger egentlig ikke noe voldsomt med kniver, og det er stort sett det samme nå. Har vi blandet det, sånn at det er en homogen, og vi er sikre på at det er en homogen masse, så er vi klare. Vi kutter ikke voldsomt mye i fullfôrvogna. Den Klas Jaguaren, den har jo vært med i lang tid, holdt jeg på å si.
Og så var det en vurdering i forhold til når vi skulle ut og handle lesevogner, og vi var og kikket på flere modeller, og det var helt sikkert veldig mye bra å få til, men det tidsaspektet rundt høsting er så viktig for oss at veldig mye går jo på serviceapparat. Og vi hadde gode erfaringer med Bergan-maskinen fra tidligere, og det var og dem var interessert i å selge og interessert i å vise alternativene. Så og med det serviceapparatet så var det vanskelig å velge noe annet. Erfaringene er gode. Den vogna som vi kjører virker veldig robust. Alt er grovt så lagd for å vare på en måte. Sånn at det vi har ikke hatt noen store problemer til nå. Rett og slett. Og så er det klart at den har jo ikke gått i full leiekjøring, sånn som tidligere så kjørte vi hele høstelaget fullt ut. Mens nå har vi kjørt på de to bruka. Sånn at det blir jo ikke veldig mange høstedagene når du har stor kapasitet. Det kommer jo veldig an på avstand til skiftene og størrelse på skiftet. Hva en klarer å få til. Men de nærmeste skiftene rundt gården her, som er noenlunde arrondert og i kort avstand, så ligger vi på rundt 25 mål i timen med den kargosvogna. Men dette har jo også veldig mye med avling å gjøre. Ja. Har du en kjempeavling, så må du jo kjøre flere turer. Ja. Og det er jo der tida går bort. På veien og i stakken. Og det får vi ganske gode data på i den der terminalen. Hvor mye tid vi har brukt til å plukke. Hvor mye tid vi har brukt på vei, og hvor mye tid vi bruker ved avlesing. Så da får du veldig tydelig bilde av hvor mye tid det går på vei, selv på korte avstander. Og det er jo en vurdering å ta med seg i forhold til hvor jordleie og beliggenhet rett og slett er veldig, veldig viktig når du skal høste grass og høste hele grønnmassen, når du skal ha med. Det er noe annet når vi tresker frø eller oljefrø eller korn. Som er lett å transportere over flere store avstander. Nå er det jo slutten på helsed, og så er det jo over på halm, og fôret med halm eller frøhøy. Den biten her, vi har jo akkurat begynt å treske frø, og begynt å få inn litt frøhøy, og så det er jo alternativen også, men så er det sånn at det blir en egen vurdering fra bruk til bruk. Hvor mye overlagret fôr har du? Og har du kanskje et stort areal sånn at du ligger med en god buffer i utgangspunktet? I år så hadde vi, på grunn av litt fôrsalg og diverse i vinter, så hadde vi en liten buffer, så vi hadde lite å gå på, sånn at vi var nok ganske tidlig ute med å se etter alternativer. Og det var fordi vi var nødt til det, vi hadde behov for det. Mens andre kanskje ikke føler det behovet så tidlig og kan stille seg litt annerledes. Men det er klart, en går jo hele tiden og håper på at sesongen skal rette seg. Så at det er jo også en problemstilling som kommer litt sånn snikende. At du tenker at dette går bra etter hvert. Sånn at det er jo, ja, jeg vet ikke, men det må hver enkelt vurdere. Det må vi kompensere ved å trimme ned besetningen litt. Og kanskje øke kraftfôrprosenten. Vi har normalt ligget på en veldig lav kraftfôrprosent. Så vi må øke litt og blande inn, være flinkere til å blande inn stråfôr til de dyra som tåler den type fôring. De store kviene og sinkuene som vi kanskje normalt fôrer litt for godt. Det er helt sikkert noen tilpasninger å gjøre der, men jeg ser i hvert fall når vi har... Jeg føler meg trygg på at nå har vi den basen, så vi kan få en fôringsrådgiver inn og
och få en fornuftig fôrseddel. Vi har mängde nok till att göra det, selv om det er for lite I en normal säsong, men det er nok til at vi kan jonglere og komme greit ut av det. Nei, jeg tror heller ikke han klarer å få det til å regne på en måte. Regn får ikke kjøpt for penger, så enkelt det jo. Og så kom det var jo litt mer styr enn jeg hadde forventet, så at jeg hadde ikke forberedt det helt I forhold til politikk. Jeg tillater meg å tenke på gårdsnivå for oss, og hvordan vi løser akutt situasjon. Og for oss så var det ikke så veldig mye å regne frem og tilbake på om vi skulle la kornet stå eller ikke, for vi hadde såpass akutt fôrsituasjon at det fikk koste det kostet på en måte. Og så er det jo veldig fint hvis den kan... Nå ser det ut som det fôret kan få en... Vi kan få en liten reduksjon I prisen på det fôret da. I form av at vi beholder arealtilskudd for korn. Det blir jo fortsatt et veldig dyrt grovfôr. Men da får vi en liten rabatt i form av at det ble innvilget da. Det jo veldig vanskelig å anslå avlingspotensialet på en kornåker, og du kan si etter hvert som tørken fortsetter, så vil jo avlinga ikke bli det den så ut til å bli. Selv om det har vært tørt lenge på en måte, så har jo de fleste satt gode aks, og grunnlaget der, men hvis matinga ikke foregår, så det klart, det veldig, veldig vanskelig å avgjøre hva den avlinga kunne ha blitt. Og nå har jo vi høstet eget korn, og har ikke grublet så veldig mye på det. Vi har vært og handlet en åker ute, men når jeg sier handlet, så har vi egentlig ikke diskutert. Vi har bare sagt at dette blir vi enige om. I år det ekstraordinært. Vi tar den til fôr, og så blir vi enige I etterkant. Så den ikke... Ja, jeg har ikke noe godt svar. Men det klart... Det er jo et redusert avlingspotensial I kornet. Så at det en normal situasjon fordi du slår av et grovfôr, det jo ikke. Veldig I tvil om vi skulle slå av kornet. Og det jo med blandet følelser at den liksom takker farvel til alt av kornoppgjør da, når det en god del av regnskapet vårt. Men situasjonen en helt annen når vi har stakken på plassen, og ser at vi har ikke grass bare borte I ene hjørne. Vi har faktisk fylt opp plassen sånn, om ikke fullt, så har vi faktisk sånn at vi nærmer oss 60% av grovforavlinga, og da jeg forholdsvis trygg på at vi har gjort det rette valget. Og det at vi kjører igjen har hatt et samarbeid over veldig mange år I flere bønder gjør at vi får en stor fleksibilitet. Vi ser jo det nå, selv om vi normalt høster med lessevogn, så kjører vi parallelt og vi supplerer jo høstelaget I visse anledninger og kjører ved siden av der. Og vi får dem hit igjen, for det helsetbord jo en ting, da må du ha en snitter. Samme med maishøstinga, så der leier vi jo inn den ekstra, og det gir en veldig stor fleksibilitet.